Men sen først og fremst så vet jeg hva Carlos for den pappa. Så hun visste sånn følelser. Jeg tror ikke å si hvordan lenge han arbeidste at han med over nei. Etter ødelen tog han fikk ha skaft. Han ser og gav arbeid sammen med han. Kommandere, ikke til en som han kan skal gå kvart, gjør det han rønner på. Få det til å ha en vittnesbord som han skal komme til å lute. Jeg rønner på å ta frem med at han vittner om herren. Det han blev arbetet ganska kött. Han kände bara en väg till framma och till nu. Han är nog skatt handla att smöja. Och jag har hört att han gjorde det för en bra mot han var ung. Jag minns han en av sig vid mig att jag har varit så hårt sinnade. Att jag vet inte vad det blev av mig hvis herren inte finns fäder i mig som ung och man. Såleis lysa teg som kjento Viktor nekrar av personlig og enelagen hans heran. Men kvært likur så etter Viktor Danielsen. Han omsette bøyblina til førest. Han tutti og atjan bøker og annars mare til førest og han skriva i tver skaldsøver. Han istjana tretvo salmar og omsette omlai 840 ur fremmandon malon til førest. Han leit til rattes og gav ut flere sangbøker, tan seinast a kom i 1902 altrus vi 1125 sangkom. Han ferreis kring Atlante og helt møter, og vær oppi ui tøy samkom og sælar våre bygder. Og i det kan det tidsast avfætligt at mevor som ikkje nådde til tjei og trus og arne, fekk avrika så størst skrivligt arbeidet. Heva skal i hova at dette var arne teltnar våre komnar, og ongar elriknar skrivmaskiner. Nei, så å si alt var skriva vi hånd fyrst og fyr, og sujan jo a hesare maskinene. Men kvært var så elmalet vi allom tog, han tog sær fire. Det var alt grunn av det, som var hans hokusjon, og hans lufts innehalt. Det var nemlig at jeg pratet om evangeliet, og at mennesker skulle komme til trygg. Som han bare sier, at salen skulle bli frelst der. Det var det som la meg gjøre det. Og det var alt hans annet hans verk. Alt annet hans verk. Det var ganske at det var at grunnen av det øsene, at han får omsett av bøyblene, og det var fordi at føringer skulle få bøyblene med omvalgene. Skjøttet større litt da. Han råkne vite at det kom øynene for ham. Men så ville han være gongt vidt det. Og øsene solmanner og øsene bøker som han har omsett. Det var alt vidt i øynene for eier. At avvarska människan antalig. När dein gist är zu just ein som är vitt grund av vår in. När dein gist är zu just ein som ei not Viktor Danielsen var føddur 28. mars i 1894 i Saltafyrre. Papi hansara var sysslemevren Daniel Danielsen. Mamma var Anna Malena fødd Veie. Hon døg en av Viko etter at Viktor var føddur. Viktor var yngstur av tjei sysstjum, så det var hartja papi hansara, 55 år gammal, a sida ønskjumevur vi tjei bøtnum. Det eldste hei ikkje fyllt 16 år. Lina Danielsen, fastur Viktor, kom halde husus halda fyrir og kom í mögursteg að stóra barnaflokkin hon. Viktor var líkamliga veikur tá hann vaks upp, men hann var ekvilja nemur. Fasturin Lina vart hann som alltid til að Viktor fór til hónar að gengu skúla. Hon ívaðist ekki úi að það var það som hann var best eknaður til.
Viktor Danielsen byrjaði á lærarskúlanum í 1911. Það var meðan hann gekk á lærarskúlanum að hann var andaliga vaktur. Hann greiði svoleiðis frá. Heste 1913 kom Guds kall persónlega til mun. Nú var tói að venda við og vera frelstur. Það mátti ekki stegga. Svo fór ég að mötu hjá Guds börnum. Her vantaði ég mér að få hjálp og fekk hana eisne. Ég fann mun frelsara Jesus ta. Men størst hitt öndavaldi at hana veri svo yfirfallin av Iva, ja, allt. Ein danskur heimamissionsmaður, Ryving Jensen, som sætni var prestur á Nese, var maðurinn som vetri 1913-14 tók sér nekve av Viktori, þá í hesin struttist Olvar saman salarbardega. Sjálfur, sér Viktor. Så vi og vi væk myrskri og hitt evja ljósi Jesus kom undan. Varen 1914 var even færin, og minns hal var yfirfyllt av gleði og i frelsinni við tryggva Kristus. Lærar ikkje i heimbygdni og að glifrun rökti hann bæri nekra mannar. Viktor var ikkje settur frá som lærare, hefast hansara sannføring var örvusinn til hann kyrstjan lærte. Það voru helst tryggvinn og trångtinn að sía frá sinni sannføring som gjördu, að Viktor segir lærare að starfi frá sér, hefast gauur skúlamenn som til dømes præusturinn að nesir rönd og halt honum til. Kono fann Viktor sér i heimbygdni. Hon er 65 ára gómul og búir í Fuglafirri. Rikard, hvað er gift stvitt, Viktor og Tíon? Við 20. Nær? 14. februar. Hvers dag brudlupu? Þessa útja, Svisslmann, svigarpappa mun. Gift stvitt inn her? Ja. Hon hei áren til gift hos tanta Víarøy i 4 år, kjá Jakob Hendriche, bodja Jens Clement Isaksen. Viktor var øysni og tjifti av Víarøy. Ja, ja, han var så en vetur. Og hei kvanskjóna. Vi er nokkur ungum falkon av Víarøy. Hver búi han? Ja, jeg var jakki og maður fyrir lík. Han var kýpari. Ta var din ikke ofta du sölda fyrir til meðan din vörja Víarøy? Nei, jeg var ikke ofta. Jeg fær, og innanfor måtte jeg fære og en frakt skip i halde der. Jeg halde for et frakt. Så var det fyrst og svin, ja. Og just ennå natt her. Og så er så lagde jeg en sang som presten lagde sove i. Og så da jeg var fra en sang, da kom prester. Så måtte jeg urette sangene. Jeg hadde noen små kjent lemmer. Og så får vi til et annet hus og sove. Men vi svar godt her. Deilt og sove. Så får dette vi som samme skip til havnar, og gist jo ennå nått her. Jo, så drøtt var det ferast. Gistast måtte tverferir for jeg kom av Víar og Edel Saldafirar. Så et nøy flotte Viktor ur Saldafirar. Jeg minns vel vi flott inn her i Maimanna i 82. Hva er flott inn? Da flott vi inn i Silo, det gamle Silo. Her var det sånn leilighet, det var Det var køker og sæler var nekra, og oppi av var så en lille stova og nek sover. Her bor vi altså, inntil 1933. Da har vi er veri om to kjøra gammal. Og var det jo huset kja brøren hon, som han sjalv var bo i ui. Peter Berensen hei bygda. Han var gift i Lofa Lætjene, oppi av Lætjene i Foglafyrre. Og de bo og så i vester og stovene til okken av krossen med en Peter bygd. Men Viktor kjøpte så de husene, og her bo igjen. Og de altså, fant der sel her. Så da er med oss i havn som... Jeg hadde han kjøpte husene. Jeg minns akkurat nå,
han ät. Han köpte sig hos nu. Det var så Viktor så här. Det var fotograferade och hade möter. Och det var hans tvärstora stover. Man hade möter. Och i 1933 var flott och Ricka och Viktor Danielsson i husen vid Tjeckvaran. Det fick hon nuttio bödden. Det skulle jag sända till att brejföa så stora familjer. Ja, vi fick hon. Fink så alltid med att munnen tar samma som ett lommor. Men han är ju unga fasta löven. Han är unga fasta intök. Han följde sig, kallade han, tar han var en ung drång och arna var gifter. Om det var 20 års ålder. Han färde ut som troboare och rösa runt färgen och på evangeliet. Och så lade han bara att ta en god som är kallade han färg att han skulle till östen syra fyra att han kunde klara sig och så in. Och det visste jag bara till. Det var allt med mäter. Vad tänkte du? Var det pengar? Ja, det var gåvor som man fick från folk. Pengar först och främst, ja. Men det kom också när vi mät. Jag minns folk kom vi köter till dömes. Torren köter. Men jag hade inte mest av pengar. Ja, jag kan säga en söv som jag var ut. Att hon var heller inte den öjnaste av Tyskland. Vad du vet är det tygene. Då har jag inte pengar varit för att kalla. Då du arbetade för en arbetsgivare. Så fick du inte röja en pening och lön. Du fick en så kallad en lönarsegel. Här tog ett namn som skriver och så har du arbetat för så och så många kronor. Så först tog till hentan samma röjare eller arbetsgivare, handelsman, köpte för en viss pening och detta blev så träckt av det som lönas helt. Detta var inte bara fokla för det, men om alla färger. Men så var ju det att du skulle häva ösen i röjan pening till imensligt. Mjölk, frabantan och sjukrakassen och vad det nu var. Så visste jag folk som tar det inte fink och alltså röjan pening ut för att inte löna sig. Och det låg inte alltid för det. Peningar var inte till. Men Viktor som hejde och sänder är röjan peningar. Som du säger att han fick sina lön som gaver från folk och hos den och annars värld har varit inte. Men så får han till Viktor och spurgade om han kunde skifta om. Om de kunde få röjan pening från honom för en lönasegel. Och det jag visste så låt jag alltid fyr. Så för Viktor till handels och köpte för den där lönasegel. Och det fick jag kronorna. Weit wär Sterber in Ständer, Tofjaldur en fire mer. Mein Sol mot unum servendir, to eia en ei hanse. Oh, yeah.
Frå tog jeg Viktor for fra som lærare, og så langt som han orska, jeg ferast han ur bygd og i bygd, for jeg bo og glede i bådskapen. Jeg vet ikke sikkert om at det er en bygd for som ikke som vet Iva så i. At han var i. Han så var i ødlen bygd, og han var ytla gongt, og han var så lærmen. Han tjekk opp om fjøll til alle bygder, og det var for jeg bo evangeliet, det var det som lå han gjørst. Här tycker jag mamma är vid, som hon vet att stod så. Jag har ofta ihåg som det att de är över vi. Så står vi familj och så allt är våra borstor. Och så det är samma som när vi kör med det förrigen och nu. Särskilt för det in. Med våra borstor så långt ju. Och mamma där var hemma. Så bara att det är inte lätt störst. Och stannar en dödna med hjälp. Viktor Danielsson pratar i bäg inne och ute. Minnes en gamlan Janus här norr i Abacka. Men detta var så nytt vi bröra samkommande. Och allt var ju fast grekven i kyrkjen och prästen. Han tog så löst till. Så nu går ju det sen äppekatterna har mig öron i attor. Men det, han fick annars gåan fri och fokla för det här evigste. Vi kvart färdes Viktor ensamadlor, men ofta har han onkrarna trassar. Om sommaren platt gärna vara vid Centerbånen. Det var båtor som männe samkom nu i Bethesda i Klagsvåg hade lätt oss moja i 1923. Vi tog för eia vidja bygden och plossen för alla möter. Så att ni fick och fullfringar sig båt till samma ändamål, där nämnt och båten Stora Fjall. Men vart det övrigt att vara missionsfärd har ju Viktor var vi, än tar han inte var vi. Det är ett år, jag säger något, det är aldrig inte tandmatan alltså. Jag vann det med en stor respekt för Viktor. Men han var inte med av den som hej på inte fingrarna, de må tjattar och tjattar. Han var ganska normal i alla matar för att vi kommer. Men sätter han dam och lycka väl? Ja, det jag vill säga. Hur var han som arbetsmäver att höja oss nu? Han var sera gaur arbetsamma vid han. Kommanderade inte till ena som han kanske var kvart körde han rönt jag få där till hava en vittnesbord som kanske kom till att låta rönt jag få att ta fram med att ha vittna om herren. Viktor dröjv inte tojna borstor. Jag var arbetsmäver borstor jag av och det måtte jag inte tog i färdspils. Kan du göra några dömer om det? Ja, altså, vi får jo en affær i halvt, vi får jo av Tofton. Vi var unnskyldt av oss, så gav han hovedet kommet havner og støy. Så får vi til havner, og vi kom på land her om 12 døgnet. Og fem kors her, at han har ta vært at vi bat noe, og han skriver han ikke så det satt. At vi får jo til havner, og her søpla vi til tøyene. Borster, og da jeg så var ikke etter hvor slengt ut av det, så var det fem kvarter, og vi søpte i borster. Og ja, så følte jeg ut av Borna, og til Nelskjær, og Høyvika samme det. For jeg tror jeg møtet han der. Det var han ikke vel nok til vi. Og så gav han det bare å komme til tre plass. Det var som oftast fem plass om det, fyra, fem, oppe i seks. Og han sa, lufts inn i alt. Det var nemlig at jeg prædikket evangeliet. Og at mennesker skulle komme til trygg. Som han bare sier, at salen skulle bli frelst der. Det var det som la vann av hjertet. Og det var alt han sa, annet han sa versk. Alt annet han sa versk. La versk han sa. Det var at grunnt av det, at han får omsett av Bibelen. Det var fordi at jag föreningar skulle få bibelna med omvallen. Kjöttas Charlie, då. Han råkade veta att jag kom ögna för honom. Men så ville jag föra gång till det. Och ösen salmaner och ösen böcker som han omsett. Det var allt vid ögna för eia. Att överska människor antalliga. Och då spurgade jag, snackade om det vi var på att nu ganska kom för bursat. Men alltså vi åkom på att det var ösen då en som han hejer allt
alltid i honom. Det var att inte det att vi ska ha utbyggning och att vi kunde bliva till här och göra det värsta. Men att vi måste bliva, måste komma allt trygg och att alliva som sömde sig. Sömde sig till dem som vi känner trön. Och så det var hans öra. Det var det som han alltså, levde ju an och levde för. Och jag tar inte ofta på jag hade lärmar att citera skriftsteg som ständer i femte målsbok. Och i satta kapitlet, och det är satt och känt av vers. Och det här åren så det som minst han gjorde. Hes i åren som är ute av alla inte där. Ska du gå in med hjärtan? Och du ska pränta det inne på den tunne. Bär vi att tala om dig, eller ta oss om dig hemma vid hus, och tar du gånger av vännen, bär tar du läxt och tar du först upp. Och hatta vär papp. Han var orätt, en orätt med av. Och han tar du gånger till brevbåskapen, evangeliet, så viktig han inte har hundspråget fra, så inte har hårspråget fra. Till åtta månader där hörde du av. Och jag hade manna månader vär, inte tjån. Ta vi får runt alla möter. Ta var andra månader har jag talat om det var flera hundra folk eller det var ett folk. Och i minne särskilt några talar som man helt kvar bara. Och en kona vid ögna batna. Och så ser jag en minn som jag har tidigt av Victor här fram vid Jönna här kallar för det. Så ständer han och talar in till vinter här. Och här inne ser jag en kona vid ögna batna. Och de här talarna blev inte stittar. Eller öres innehåll ända. Ända var hundra eller flera hundra folk kom ut. Och han lade unga byggt om. Så att man visste till att kanske han inte kom och kanske han inte kom ut. I vajt väl lusålen lusir undökt och dimt er hög. Tantrig merlajena Monumentala störverkje efter Victor Danielsen är biblian som han omsett till förrest. Men innan bröra samkomna höjt och han om affär under tog er arbete, men Victor drev av och var inte särlig av hoa vår. Han tog inte frommalne och måtte inte känna sig skicka igen till verkje. Men så fäste jag och själv säger han att det var varje i 1934 och affär var under togjensen av Nya Testamentet. Det var prenta og innbundet til Johan Jakobsens bøkhandle og kom ut av varer i 1932. Konrad Johansen var kommet til Johan Jakobsens bøkhandle som bøkhaldare i 1932, og han var sammen med broren og Sigurd Berghammer, midlen li, midlen Victor og prentsmyrna. Han kjøy prentar noen hetta skåsmål. Og det kom vel fra bøkhandle. Hun var, kan du si, ikke prentvittlo igjen, og ikke feiler igjen. Så det är ett bara väl. Jag går så sen och står för arbetet och har en alldeles smäll och perfekt rull i printa. Han för på en av vägen under att höja gamla testamentet och i maj 1932, 2 år och 2 månader efter han för under gamla testamentet, var han livet att omsätta i klatto. Den är klatta som ligger här. Han började vid svaren som av en häft som är sned. Och så är han som skriva en auktion häftig och helt ganska det för små. Så det är en större bok. Och så uppåt större och till ändan så stävare som jag säger.
kikri og smalri til at hinri. Så som det er liv fyrir og det passa. Og det er alt det han som han skriver i hånd, alle sine bøkene her. Og det er han liv vi, altså, vi sier, i mai måned, i 1923. Så før det er i gang, vi var kjent det, at alt ble maskinskriva. Det er gamle og nødvendig testament. Ja, altså han før så, da han livet å omsette gamle testament, så før han vi holdt vi, så gikk han i jøkken etter alt det er nødvendig testament som kom ut og i skje i tredje. Og her gjørte han nekker ganske målslige brøytinger. Vi. Men så ble det alt maskinskriv. Gamle og nødvendig testament. Og dette her er maskinen som tappla skriva. Hon skriva en ekvanta maskina. Ikke bare til her. Men til alle her som er i bunchen, til 3000 sånne syr som jeg skriva i av disse her maskinen. Og hvor skriva jeg da? Jeg skriva det selv. Hvordan tjekk det her fyrir seg? Fekst du seg i heften fra? Ja, så skriva jeg det etter disse her som pap skriva i disse heften og disse bøkene her. Jeg fikk, jeg var begynt å skrive det her. Arjen, han var livet, altså. Han omsett jo i maskinskrivet. Akkurat hvor lenge han kom, da jeg begynte i maskinskrivet, det var jeg slett ikke, men... Jeg skriver altså disse her 3000 sugene. Og til å være, altså, om... Til å være veteren, 38 og 93, den veteren. Det er arbeidet ikke før. Du var ikke veldig gammel da? Nei, det var 16 år. Og du til å være skrive på maskinen? Nei, ikke begynner vi, men det her kom så kjøtt. Jeg lærte meg omgå til blindskrift. Jeg skrev vi tvær med fingeren, så løs. Det er kvint. Det er helt øyne kjøtt fyrer sitt lente. Jeg har alltid skrivet veldig kjøtt som det som jeg skriver i blindskrift. Det må jeg ikke lenge fra. Ta i omsetningar arbeidet var livet, var handrydde sent til Norra, her at han var apprenta bøyblina. Fyrste satsene var kommet atterlig rattlestor, men så var Norra herset av Tuskjennon, og tøyla bøybli og arbeidet i Dvela. Det er vel jo at handrydde ble bortur ur krukshorlevesanon, og at Viktor tog nødt stad omsett av Nutsjon, men det er ikke ratt. Men alt det her maskinskriva har vært til, og det her handskriva. Det som ble borstet til å være nækka satsen som vi setter i Norra, som vi kom her til rattlester, som ble sendt i rattler. Og i 1924 får Viktor omtrattet bøybli og arbeidet. Da gjør det en så store brøytinger, målslige brøytinger, som vi kunne sitte her. Som før han gjør den alt det her rattler. Alla bøypna som vi er. Så det blir veldig et arbeid han gjør det ta, i 1984. At Viktor førtjøkken alt handrydde av Nutsjon kom stavt i store menneskene, Mali Heiver i 4, til 2015 årene som var lijen, så gjerne Viktor først og fyrre leilinjen er fyrre omsettingar malen om. Ikke minst kruks og årene, da ikke samband var vi Danmark. Viktor tutte Nutsja testamentet av Nutsjon, og i gamla testamentet rattet i han og i handrydden som Daniel hei skriva. Fyrstu versinni og í fyrstu Mósebók vísa hvað það var hann brötti. Það fyrsta versinni var svo leis. Og í upphæðu skapti Gud himmalinn og jörðina. Men hann brötti til himmal og jörðina. Og svo hann kvart og bústur úr svo leis. Jörðin var ógin og tóm. Myrkur var yfir djúpnum, stæðin fyrir og myrkur var yfir djúpnum. Og Guds andi svoima yfir vötnum. I stedet fyrir han brøyta til andegods. Det her var negve av til brøyting han gjør det, så var det som han er. Guds ande, men han sett til andegods. Bøyblian var prent av prensmyene til Dagblanon og innbunden i Skottlandet. Viktor var enda typen. At han kravte øyla negve av seg selv. Han rønte å få att kunna kräva en ägg, eller inte få andra att följa sig i samma tempo.
Och när han kom så och skulle ha några pränta. Där kom jag så jag när det är ofta när jag har med att fylla någon upp som han har lärt in en bränsmyg. Det var ett lov att ta. Och vi stod inte helt där sådär som han tog det bokstavliga. Han tog ganska som gav för en gästkö. Vi ska röjna för att klara dessa vikna. Och så ganska nästa vecka gång röjsna. Det här passar inte i timmaplanen till Viktor. Lejardagen i 19. mars 1924 kom Bibeln ut av förskån. Och så igen hon kom ut i 32.001 tögs helt. Ja, jag fick en av Bibeln sändande av de allra första som kom igen. Det fikk jeg, ja. Ja, hvordan kjente du det? Jeg kjente seg vel. Det kan svartle. Jeg var øyelig glad over. Jeg minnes det, jeg var altså, da fire krutje. Jeg minnes det første prentet som kom etter Norge, da jeg sa til henne. Hvordan verker det i hele verden, altså. Nå må jeg bare si at han skal bo opp litt, ja. Ja, jag glömmer inte just det. Ta så störst tak vid det inte krävs fortsatt grundarlam. Hinn före sig bibelkronoren var stånd av i samband vid utgavna av bibeln i 1924. Bibelkronoren fick alla avbyrdena av fortsatt parten. Och Viktor var fegen, han följde så fast under foten. Att du följde en fläck på hand. Och det gick sera väl. Og grunnen gonger samme det, og da vi hadde han funnet en tast av 27.000 kroner i bankene. Og det har vi så ruttet alle tøyene, og vi har omgatt det vi tro på løyken, men hva er det vi har nøyet å ta et kost, som det stort frøst av land, og da har vi steg hamper i banken med å dra. Så det har ikke vært noe problem. Det er 22.000 kroner var kommet inn for sølen av Nødja Testamentet fra Nødja Andro 23. Søttene kom så større og smarre gaver fra anstaklingen og samkommen. Og det ble måned godt. Og det ble lattet i arbeid at det ble sendt Steinfjell, det ble sendt Sverbøsen eller Konlotten, så at det ble flott til grunnen. Men vi var som sagt omgatt og troblaget for penken. Tid var nødt til sysken som bolaget av seg. Hvordan lagde papet hun til rettest da han gjør det så størst skrullet arbeid som han fikk svi? Men det var ikke alt så fri av det ganske. Jeg minnes Kjølbro sier at han ville greve at han taler i Kjølbro noen år. Han sier til han minst da han kom inn. Og ta sett papet ved Ødland som bygde og granskede. Så han omsatte ikke et grunnvalg, men han tog ikke hver seg grekst til hebraist. Så han brukte skandinaviske bøypen der, ganske først og fremst. Og så gjør han en tver enskar og en tver tuska bøypler. Men dette minnes de ikke. Men jeg skulle kunne minnes nok så vel at han reviderer i alt arbeid i Ahtor. Ta sørst fjørt noen. Men 2 år var en bøyblad kom jo ut 19. mars 1924. Men jeg minnes han ikke til her bøy. Og jeg vet ikke hvor mulig. Han har ikke brukt så god nok plass til. Da er det mest hans egne handrit han sitter vi og ganske tjokk som jeg vil gjøre bøyblad til. Og så trykker vi at han røst som jeg. Da jeg var smadronger og tog som jeg minnes som smadronger. Da var han så forferdende bort. Jeg trykker han heter arbeid viss her. Gjorde det her som han var. Hva tror jeg det er noen arbeidet han mest? Hva takk noen? Han domte vel arbeidet kvalite og takket nåttene i bruk. Det gjorde han. Det er kanskje også vært det tog jeg at om morgenen og en høyme som sånne bøtner og her kanskje ikke vært så fri alt at sitte og arbeidet. Han hei og så var det avhus vesteretter mot Tjekvarva. Og vi åtte og en kjellene gjør her. Bant utenfor vinter jeg ikke hånd. Som vi så slert og hodt av. Og det som er så minnest, det var her sett han ved sin skrivelige arbeid. Og i kvitare kjørst og
sån här ärmehaltare någon omma så. Och arbet. Det är och något. Det är värre här. Jag tror inte att säga hur så länge han arbetade att han med över den här. Efter ödlen tog han fick ha skaft. Kanske en tungan tyma ta sorgin nu vill mot sin ta dävor och fold man skyma och tar mer renna och att ljus skall och himlis gitta basunen sia mer om mångum som tralia hitta ett nu är Jesus Jens av Reine og i havn var frammalega i samkommunni og i Ebenezer. Han var tjauskaparsinnavur og vildi hava solmasansin i samkommunnen av vera føreskun. Aina fyrir var i Klaksvík høyti Jens av Reine og Viktor om omsetta nekra sansir han eia fremantun malun, men Viktor bær sig undan. Það gingur nekka degar at han var að það var skiltir her i Klaksvík. At Viktor var komin allir fugla fyrir, það fæk hann bregða frá. Jag ser en brev från Viktor. Och ben sända sig sig sängsnar. Så lades börja i det. Han omsätts sig sängsnar och här kom långt och en bög, den första bögen ut i 1920. Ta du omsätter mellan 800 och 900 salmar och sängsar så är det givet att ångt och i huvudet inte kött för sig. Det upplevde vi i ägstningen, jag ser ägna stov, jag ser ägna hus som det var bättre att sängsa. Og jeg minnes også kvalitet vi sjøvde og sjøvde og sunk og min kan få en platt av spalte. Det var viktig vekken av løt. Og vi hadde sunket til kvalitet i øyne den sangen. Jeg er vandret med Jesus i mørke og lys. Og han kom ned av loften og han var ikke langt opp. Så minnes jeg enda han kom inn daglig stod ditt nær, en dødsen som stod her. Så sier han bare stått og gravir henne, «Vars du gos i sangen begynner å høres?» Hva er onsdag sangen? «I myskje og ljøse vi Jesus kjekk.» Viktor Danielsen fortulje at Ischja Kjolvor. Han var musikalskor, heilars nautar og spela på av lærerskolan hon, og han kjør til nukkur lø. Akkurat at Øymon får av da høyre og sentis nu i anna kvöld. Og jeg minns Øyna fri andres med å være her og møte i Fuglafyrin. Jeg halte hjemme sjøm med oss. Trådare kom ofta in här. Och han gav Viktor till en skottsmål. Och så avgryna var. Och Gustav var lagt av hans herrar. Han sa vi har två bergamöten. Du var organister och två talare. Du gjorde allt, säger han. Så var det han bara. Långt och i 1913 för Viktor Danielsen att skriva i Blövnån. Jekvan Fruriksson, presterna Gjeranese, arbeidde nekk vid skrivelige arbeidene til Viktor Danielsen, da han lest teologi. Jekvan heldur at det tog i lett at uplåstren til Viktor Danielsen for å skriva, partvis kjem fra godfrøyngon i okkara grannalonton, til dømes fra denan om Søren Kierkegaard. I Søren Kierkegaard mente det at kristendommen var blivet en navn av kristendom, og at atunan var blivet en stats atunavur, og her er vi deg jo fyrir loiv, og det tar tøvnane som man finner atter, finner atter til Viktor Danielsen. Først han begynner å skrive sine blægrøyner i 1913-14 og så videre. Her er løy og i dimmaletting og i Tingakross. Og det her tyktes meg å være spennende, ja. For jeg fyllte seg trækronen opp. To Viktor, han var unger til han før i bløyene. Hvordan held du om hans her andalige bonaskap til han skriver til 1913-14? Ja, jeg husker at Viktor Danielsen var en ekvillig djerve med vår.
Og han var ikke bare djervor, men han var også en vitende maver. Han var en lyse maver, han var sin unge alder. Og det er helt skjønnelig ved å lese til grønnen av Jøgnen, så ser man at han er vitende om hva det er bildes i London rundt om åkken. Det vil vi kunne si at han er en ålært godfrøing og langt ta. Det er ikke mye sagt. Victor Danielsen var antallig av vaktor innan Heimamissionen i Havn, men stått etter at han overskriver bløvnen før han ur kyrkjene. Ja, jeg trykker vi at kyrkjene for Victor Danielsen var åtrang. Hun var åtrang, og også at han kristen dømer til at det er kristen liv, og han mette skulle det være en fylke av sannere trygg. Det er dødde han lykkes som ikke at finne ut i systemet, kunne vi si, under dem karmen som kyrkjene bjøde i fylke. Og det er spørninger om lærer, til jøkninggengende lærerspørninger som er skrønne, som til dømes 18 døperen. Og et annet som man er nægge opptrykken er om det er måned, om 14-15 her løy, det er konfirmasjonen. Og her sørger vi til at jøkner arbeidet er grunnig, ja. Og det er ikke at jeg ikke etter å si at han er vel lært i skolen til Kyrkjegård, med en annen vi tog i rite som Kyrkjegård gav ut, bare ikke Arne Døye, som øyder øyeblikket. Han gav en 12-12 små rite ut som øyder øyeblikket. Og her er gauer og djuper tanker som alltid er aktueller. Søttene for Victor Danielsen at omsette bøker. Hva er det så høvesevnene i bøkene? Alt av dem til nægen. Guds næge, hans er fyrigjøving. Og alt annet er hans er tredje, den frøye nægen og i trunne av Jesus Kristus, så løy som han malbyr seg. Det er vidt og i trunne av Jesus Kristus, kunne åkne åkken Guds rettvise. Og det handler om et ekvelig spennende tema, og det er også et ekvelig størst godfrøyslig tema som man også gjør fra gode mannen, og som vi da til hever fra gode mannen, og det er at øynestene må ta objektivet, eller ta som god i vår gjørst og seg selv, til at han gav høymen og sonen, møte menneskene, så det er at det blir møte mellom det objektivet, det som god gjør, og det subjektive menneskens tilåkning, altså at man tilåkner seg frelsene. Og nettopp at her er ekvelig viktig at min frelser i øyde bøtjen, at man teker til inn i sitt hjerte og i trygg, til som god til å gjøre i Kristus. Den frøye nægen er Jesus Kristus. Fyrre skaldsøvann er og fer kom ut i 1922, hinn 17, når jeg lyfte sveik ikke, kom i 1924. Boer snikva som Jesus atterkommer. Hinn fyrre løser går så høven til nøymynda skjer at hei som ikke slipper vi, fer at oppleva hetta. Mellom annet kommer presteren i testøvene. 17. Bøgen løser, Gustav Eriks at dem som slipper vi, og hese fyr er presteren i togparten. Da jeg leser denne fyrre bøgen, så leser jeg alltid ut fra tog, at hun skriver jo en tog, og det er hver talen om en oppgjør, mellom brødrene og kyrkjene, og at han og innfallsvinkelen, og jeg vil ikke glemme, det er å komme av til å skrive nye støv. Og ta sanna Viktor om så ta i strøyer av og løyver ved livet bøyere, så tja vi til 17 bøkene, så løs har vi gjeldig igjen. Men det er mye samlende, og her får jeg få av mine kollegaer, prester selv og møløyke. Og her er også det jeg sier at til hent nækka også i kyrkjen i Jesu togene. Til ånds i Bradilje er kyrkjen om alderskiftet, over haft bøkløyker. Og nettopp er her og i hendur bæg ui kyrkjene innanfyrir misjónina og utanfyrir kyrkjene ui brødarsamkomne. Det skapar òsene lúv og trivna ui kyrkjene. Trust elve mæg trust kunne vi sija og jeg vil sija til at òsene vidi kyrkjene fingur gaglnit ærin avtøy. Sjalt om vi så fingur nokkur óra av enn, til svo annan søk. Men hvert hefur presterinn að Geranese så lært af að studera skrifliga tilfæri tja Viktor Danielsen? Jo, det ligger etter en andalig forninger. Man finner ikke å vite bådskapen, vel grønne igjen. Og vi tar man finner ikke som et andalig tilfære. Man kommer til å kjenne brødarsamkommene, og en så større rørsel som brødarsamkommene øyer en prester i Folkekirken å kjenne. Og annars er det å si at dette er en helt personlig tilåkning som man finner til, noe som man enda nøyder det og daglig. Og nægge som verið endur nøyt i okkar umkvar mell andre sundarskóla, til Viktor omsætti og skriva i smærri søver og i latt leslegar og vel egnar til bøtt, og sjálfur hef i møyren så nøyt hætta tilfæri, sér smá søvnar,
att nu vi badna gudstjänaste för att göra en bådskap av mera lättfärdligen för de små. Ta ein og samme mævor letur sånn ekskrivle tilfær ur hånden er matslige bonen tøtninga Mikkel. Viktor hei av lærerskolan haft Jakob Dahl i føreskon, og at det hei haft tøtning dulti han omkantui. Som han sjálfur platt i a teka til, han hei sýti vi Gamalias føtr. Så han vær stinnur i malinun, men kanska han vær ikkje så puristiskur, för jag brukar ett omtalet år, som onkel annars. Men han sa bibelomsättningar, det blev ju böttar och synder. Vi sa den i utgav. Han, alltså målsliga och mållärliga, vær han altså holdt så renger. Hverjar målslige rådgjavarar helt Viktor Danielsen seg at du rett? Viktor var en den kønaste føringen i føresk og malet, så jeg vet ikke hva rådgjavarar jeg bruker for, men han spurte meg hva det var. Han spurte ofte folk og sier hva han er. Jeg husker seg om hatt og hva du heldte om det. Men det var så. Ikke hva som helst han spurte. Til dem som han som lukkast husker, vet hur gøt det. Han vet det at han sier det selv, at han ofte er rafert sved han. Men tok han vi ravun fra øron? Hva skal jeg si? Han sier høyt med sere kjøttvirkende. Han har svære bøyne av det spurning vi har sett ofte. Og det var, ja, han gav som oftast beskjed om det, hva han har kommet til. Skriver jeg mer atter og sier hatt og hatt, kjør jo ikke vi, hatt og vil jeg hava så. Og så var det også andre år, kanskje som han, det kom fire, at det var også år som han. Takk til seg. Ja, det kunne kanskje være lykke godt som det som han er satt. Det er nekve bøkene, og særlig av bibelomsettingen, er i æren av malboren, ikke minst av taimon som taler ut fra bibelene. Vanligt vær at høy som taler og løser teksten opp av danskene eller norskene. Så var tala av føreskon, alt og gjennom vettlinje. En må jeg nevne til Anders Lån, som hei vært en ekkelig køner bøyblig lærere, som kjente sin bøybel, og ikke i vei til hver årene var det finnet som han hadde brukt for. Men han var ekkelig en avvisker av bøyblig malen av to bøybel som han hadde brukt, danskere bøybel. Men nu var hända han kom nu mest över på ena vägen. Jag tror helt att annan mål han talar. Det är så danska åren som vi nägga och kan brukte och som var särliga. Arendt ta i bojplan bland citera och lysa. Det var väck. Nu var det föreskår som han hade tyckt upp efter bojplan till Viktor. Det var ordentligt. Det var stolt att lägga mest till konsert. Det blev brått.